De fleste vet jo at du kan sjekke saldo i mobilbanken, overføre mellom kontoer og betale regninger. Men visste du at vi også har disse tjenestene? Hvis du får papirfaktura i posten, så kan du ta bilder av det, og så legges det automatisk til forfallsregisteret ditt i mobilbanken. Fordelen er at du slipper å knote med KID-nummer, og sum, og øre og kontonummer, og at det med ett tastetrykk kommer inn i mobilbanken. Da trykker du bare inn på kontoen din, og så søker du på der du kjøpt varen, så vil du få opp alle transaksjonene som du har gjort til det brukerstedet. Hvis du er usikker på hvor du kjøpt varen, så kan du gå inn på kontoen og søke på måned og år. Da finner du alle transaksjoner 10 år tilbake i tid. Du kan endre trekkkonto på lånet ditt. Du kan også endre trekkdato. Du kan endre beløpet som skal trekkes, og du kan gjøre en ekstra nedbetaling på lånet ditt. Det kan du gjøre på både boliglån og billån. Er du usikker på hvor mye du betaler i måneden, så finner du også nedbetalingsplanen din. Du har full oversikt over forsikringene dine i mobilbanken. Det beste av alt er at du alltid har reisebevis og VR-bevis tilgjengelig. Det vil si at du trenger ikke å tenke på de der små kortene lenger. Du kan dra på ferie, og alt du trenger å ha med er telefon. Du kan også endre kjørelengde på bilen din hvis du har behov for det. Du finner også betalte fakturer hvis det er noe du lurer på, og du kan også melde skade hvis noe har skjedd deg. Nei, du har full tilgang til alt av sparing i mobilbanken også. Om det er noe spesielt du ønsker deg eller har lyst på, så kan du opprette et sparemål. Du kan også sette opp egen sparing fra en konto til en annen i mobilbanken. Du får tilgang til fond og aksjetjeneste hvis du ønsker det. Du har også full tilgang til pensjonen din, og du kan følge med på barna dine sin sparing og eventuelt felles sparing. Som du kanskje har skjønt, så er det utrolig mye du kan gjøre i mobilbanken. Det jeg har nevnt nå er bare en brøkdel. Så ta opp telefonen din og prøv.